Hei, og kom til Daniel! Simen, og i dag skal vi ta Helium Challenge. Og det er faktisk 2 år siden vi startet med YouTube. Det begynner å bli ganske lenge siden snart. Og det er ganske helt utrolig egentlig at vi har klart å få nesten 3000 abonnenter på 2 år. Ja, det er sykt kult å få... Det er 1000 abonnenter hvert år. Så da... Ja, det er nesten 3 år siden snart, og tida går fort, men ja, vinneren av Helium Challengen får den pokalen her. Vi tror at Helium Challengen skal gå ut på at vi skal prøve å snakke på en morsom måte. Det er om å få mest mulig latter, og den som sier det vi ler mest av, den vinner den pokalen, så det er om å få si noe som gjør at man ler mest. Så vi kommer til å se igjen om klippet av hvor vi ler mest, og der vi ler mest, den får pokalen. Så da gjør vi det. For å feire at det er 2 år siden, så har vi fått en champagneflaske, champagneflaskeballong. Derfor feirer vi med 2 år. På YouTube. Det er ganske bra. Så ja, da starter vi med challengen. Ja. Den går så fort opp. Ok. Nå må du passe på å holde den, så ikke all lufta går ut og hele challengen er... Litt litt. Skal jeg klippe? Klarer du å holde det? Uten at jeg klipper... Du må gjøre det, så klipper jeg. Ja, da starter jeg. Da hjelper det veldig å si. Nå får vi ikke ballongen. Hei! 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 Da prøver vi. Hei! Du må passe på ikke blåse rundt deg. Jeg må holde deg. Bort! Ikke slå. Hallo, jeg heter Daniel. Var det noe blom? Hei! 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 La meg prøve da. Hei! Hei! Fort, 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 fort! Hallo! Ja, jeg har det veldig bra, faktisk. Jeg føler meg svimmel. Der, fort, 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 fort. Nå er det nesten ikke mer. Kom igjen. Kom igjen. Da er vi ferdig. Hei, ha det, ha det. Vi må si det. Ja, men vi må det. Vi må si ha
det på den måten her, da. Fort. Er du klar? Kom igjen, kom igjen! Nå det nesten ikke mer luft igjen! Fort, fort! Nå går lufta ut! Det går ikke luft ut denne hånden. Nei. Fort, fort, fort! Ja, gjør det! Hun er der. Kom an. Og så sier vi ha det nå. Kan jeg bare avstå den? Da sier vi ha det. Så. Nei, vinneren. Vi må si hvem som er vinneren. Det er deg, Daniel. Hvem er vinneren? Er det Daniel? Eller er det mistet stemmen igjen? Det går bare bort. Det er umulig å snakke. Vinneren av Helium-challengen 2016. Det er Daniel! Woo! Så da gir vi pokalen. Selveste Daniel! Tusen takk! Vær så god! Da tror jeg vi skal ha det så gjerne i lue med øynene. Gi en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Daniel Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av oss. Ha det! Ha det!